Jeg vil teste at det er spenning på den startboosteren her, og slår igjen på. Det viser på indikatoren at det er lys på den, men nå setter jeg på multimeteret på 20 volt. Like spenning, og så ser jeg på plussen og minusen at spenningen er 12,64 volt. Da bruker jeg disse ledningene som skal koble til og se om jeg får lys i en lyspære. Dette er en 12 volts halogen bilpære, brukt på tåkelys og fjernlys, ekstra fjernlys. H1-pære, da kobler jeg til den og ser at det er lyset. Da har jeg lyst til å finne ut hvor mye strøm som går gjennom denne lyspæra. Så da må jeg gjøre litt med multimeteret. Jeg må flytte den røde ledningen på der som det står 10 ampere maks. Putte den i der. Og jeg vrir velgeren ned til ampere på maks 10 ampere. Sånn, så jeg må koble i serie, sånn at det går gjennom multimeteret, altså strømmen skal gjennom multimeteret i serie. Og da ser vi at det lyser. Og amperen, han er da 4,14 ampere gjennom det amperet.